Camilla Johansen fra Hatteng har selv kjent på hvordan det var dårlig råd å ikke få endene til å møtes. Nå har hun bestemt seg for å slå et slag for andre som er i en vanskelig økonomisk situasjon. Her forteller hun om prosjektet sitt. Jeg så debatten som var på NRK om fattigdommen i Norge, og kjente at jeg ble fryktelig berørt av at det er så mange som sliter. Og jeg har selv kjent på kroppen hvordan det er å ikke få endene til å møtes. Og hele den natta så lå jeg våken og bare ventet på at det skulle bli morgen, sånn at jeg kunne stå opp og springe ned på kommunehuset og få tak i han Geir Varvik. For jeg bare kjente at noe må gjøres. Noe må vi kunne gjøre for våre i Storfjord kommune. For jeg tror at det er mange i våres kommune som også sliter, uten at man nøyaktig kan vite. Men man vet jo at situasjonen har endret seg kraftig. Den siste tida med økte priser, bensin, altså drivstoff, matprisene, strøm. Så da fikk jeg tak i Geir Varvik, ordføreren i kommunen våres, og sa til han at noe må vi gjøre. Og han var helt enig. Og da bare satte vi i gang og hvordan det hele startet. Man blir jo litt sånn, det bare skjer. Så det var veldig fint å ha med seg en mann som Geir, som man vet han er det tak i, og han bidrar. Så samme dagen så hadde han tatt kontakt med matsentralen i Tromsø og ordnet sånn at vi skulle på et møte der, og ikke lenge etterpå så for jeg og han Geir og Monica på frivillighetssentralen til Tromsø, hadde et møte der. Først var vi der de hadde butikken sin med utdeling av mat. Og målet er å få på plass en permanent løsning hele året med matkasser til våre i kommunen. Så responsen har jo vært enorm, både fra privatpersoner til bedrifter som er med å støtte opp om, og ja. Så det er litt å gjøre, men det er så verdt det. Det er godt å kjenne på den følelsen at man kan hjelpe sine. Og ser jo alt. Altså, vi har fått så masse mat og folk. Vi har satt ut handlevogner på Prix på Hatteng og på Joker på Skibotn. Og jeg er stadig å tømme de handlevognene. Det er både julegaver og mat, julemat. Vi har pinnekjøtt og alt man kan tenke seg til jul som folk legger i handlevognene. Og hygieneartikler har vi fått en god del av. Vi kan ikke se så mye i denne en, for her er det mye julegaver som skal ut til barna i kommunen. Vi har også fått på plass julestrømper, som også skal deles ut til ungene. Så, ja. Ja, hvordan foregår utdelingen nå til de som har behov for litt hjelp? Utdelingen foregår på den måten at det blir kjørt ut. Man avtaler om de vil ha det hjem til seg, eller om de ønsker å hente det, eller et avtalt møtested. Sånn at det skal være så
kan man si, skånsomt eller trygt. Og, for det sitter langt inne og spørre om hjelp. Ja. Hvordan kan folk som har behov for hjelp ta kontakt? Ja, og jeg ønsker at folk skal ta kontakt. Og merke at når man snakker med de personene at det her sitter langt inne, men etter hvert som man liksom snakker litt, så skjønner de at det er ganske trygt det her. Det stilles ingen spørsmål. Må selvfølgelig vite helst. Det er jo meldt inn noen anonyme også, men da er det de anonyme som, eller de som har meldt inn da, som leverer videre til de anonyme. Ellers så må vi jo vite hvor mange som er i husstand, alder på barna, eller i hvert fall sånn cirka om de er mellom 10 og 12, sant, for å kunne gi den beste gaven. Om det er gutt eller jente er jo også veldig viktig å vite. Og så må vi jo ha adresse eller eventuelt møtested som man kan levere varene ut. Og da er det jo snakk om matkasse som kommer til å være full av alt fra julemat til hverdagsmat til hygieneprodukter og ja, toalettpapir. Ja.